Ja, da sitter vi her i Havfjell. Da sitter vi her i gondolen i Havfjell, perfekt vær. Vi har P4-gondolen, og vi hører på OL fra Birkebeineren. Ja, du er i Havfjell. Har du hytte her, eller hvordan har du kommet hit? Vi har nå hatt hytte her i 10 år. Åja, men det sies jo at det har vært OL her i Havfjell, vet du noe om det? 1994, ja. 1994, ja. Hvor, ja. Vet du hvor den her kjente OL-bakken, ja? Er det Kjusløypa som er den kjente OL-bakken, jeg synes ikke. Det er Kjusløypa, ja. Ja, men jeg tror ikke man bare gjør. Jeg er ikke sikker om det er den, eller om det er de andre. Det kan være hva som helst. Ok. God dag. Da sitter vi i kisen her nå. Ja. Er dere alene her da, i Havfjell? Nei, vi er alene i bakken. Vi er hjemme, men vi er alene i bakken. Åja, hvor er det egentlig dere kommer fra Lillehammer? Vi kommer fra Oslo! Oslo, ja. Hjelper ja. Oslo, så dere har hytte her da. Ja. Åja, det er hvor spennende. Ja, vi elsker oss å få ski. Ja, ski, det er kjempeartig med slalom. Ja. Ja, da ser det ut som at det ikke er så særlig med OL her i Havfjell heller. Så nå tar vi turen hjem og egentlig gir opp hele Havfjell-greia. Hallo! Så, god dag! Hallo! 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 How's it going? I'm fine, thank you! Går det bra i Havfjell, folkens? Nei! I've been trying to stay strong. Ja, ja, så var det aldri noe OL på Augustin og Even. De fant senere ut at OL var i Sochi i Russland, i stedet for Lillehammer. Så nå fer Even og Augustin tilbake til Trondheim for å mekke litt mer musikkvideoer og slappe av.